Kjære sambygdinger, og gratulerer med dagen. Og takk for tilliten med å holde tale. Det er en stor ære. 17. mai, grunnlovsdagen, bursdagen til nasjonen Norge, er en dag der vi nordmenn og alle som bor i Norge feirer et fellesskap uavhengig av rase, legning og kjønn. Og hva forbinder jeg med 17. mai? Glade unger i barnetog, viftende med norske flagg, med hipp, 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 hurra, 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 både i Ølen og Vågen. Og en smilende, om enn en mer forsiktig flokk etter barnetoget, med rød og blå russ som skaper liv som en slange gjennom toget. Appell ved omsorgssenteret av ungdomsskoleelever, der festkledde beboere og tilsette helser. Korpsmusikk, masse is, leika, samhold og drøs på tvers av generasjoner, på samfunnshuset og skolen, og tale for dagen, norske flagg og salutt. Å bevege, synge, ja vi elsker dette landet som det stiger frem, og Gud signe vårt dyre fedreland, samt kransanedlegging, for å minnes de falne etter andre verdenskrigen, etter gudstjenester. Alt dette rammer inn av Ølen og Vågen i sin flotteste skrud, med lyd av mekrende lam, nyutsprungen bjørk og grønne lier, som skildrer i «Nå livner det i lunder, nå løves det i li, den hele skapningsstunder, nå fram til sumarstid». Det er den flotteste tida i året, etter mitt syn. Som barn minnes jeg dette var en av de kjekkeste dagene i året. Tidlig opp til å delta ved flaggheis, som speider og spilling i korps. Og til barnetoget hadde hver klasse laget sin egen klassefane som er stolt bar fram, og vi fikk penger til å kjøpe mer enn en is. Fredelige barnetog og glade barn som feirer grunnlovsdagen understreker viktige verdier, og at 17. mai skal feires i ungene sitt lys. Det er de som skal bygge landet videre. Å markere dagen og skape barnslig glede og samhold på skolen, sjøperler eller andre møteplasser innan sine kohorter er viktig også i dette annerledesåret. Og grunnloven, og hvordan ble den til? Grunnloven til Norge ble offisielt dannet 17. mai 1814, da 112 utvalgte menn var samlet på Eidsvoll. Dagen ble en markering av gjenfødselen av nasjonen Norge og det norske folket sin rett til å bestemme over seg selv etter å ha vært under Danmark i omlag 400 år. Fra 1814 gikk da Norge fra å være et land med lite selvstende til å bli et land med sterkere indre selvstyre i en løsere union med Sverige. Unionen med Sverige ble opphevet i 1905, da vi fikk vår egen kongefamilie, kong Håkon, dronning Maud og kronprins Olav, etter hvert kong Olav, far til kong Harald. Vår grunnlov var moderne for si tid, og bygde på ideene til den amerikanske uavhengighetserklæringen fra 1776, og den franske grunnloven fra 1791. Og Norge er da et demokrati, en rettsstat, og har menneskeretter som grunnleggende verdier, der vi alle er del av et fellesskap med ansvar for våre medmennesker. Arne Torge fra Kvinnherad understreker så fint i et dikt at selv om vi er ulike, kanskje med ulike utfordringer, er vi alle unike og har en verdi i oss selv. I dag er sokkene slike, like fine, og mykje helt like. Hver og en av oss er vi helt unike. Det er det som gjør dagene rike. Vår selvstendighet og frihet ble krenket av den tyske okkupasjonsmakten i 1940-45. Og flere av oss har nære slektinger som setter livet på spill for å kjempe for fridommen til landet og folket vårt. Selv var far min i Bjørn Vest, en motstandsgruppe i Nordhordland, kallet de Hvite Englene, så
som kjemper mot okkupasjonsmakta i kamper i Matrefjella vinteren og våren 1945. Denne erfaringa preger flere i min generasjon i bygdene våre. Mange som ytte en innsats under krigen fikk ikke alltid den oppfølginga til å bearbeide traumer etter krigsinnsats som de burde, og alle ble dessverre ikke verdsatt godt nok ved krigens slutt. Det viser ettertida. Anna Heggebø forteller i Vindetreet om lettelse og glede og freden kom, og det gjemte norske flagget som kom fram og ble heist på en lang staur ut av loftsglaset. Og det å samles i glede når de som hadde sett i tysk fangenskap kom hjem. Jeg har også hørt historier om sorg over de som ikke kom hjem igjen. Som blant annet morbror min Johannes, som omkom i en fiskeskøyte på vei til Shetland, da tyskerne jakta motstandsrørsler han var del av. Ingen av de 7 unge mennene ombord kom hjem etter krigen. En god venninne på over 80 år, som vokste opp i Skjold, kjente på utrygghet når foreldrene viste redsler for at tyskerne kunne komme. Medan andre opplevde nettopp det sterke samholdet og gode naboskapet som en styrke under krigen. Og det er viktig å lære av historien, sånn som Arne Torge skriver i Glem aldri 9. april. Det må aldri herske tvil. Vi må aldri glemme 9. april. 5 år var vårt vesle land, styrt av ei hard og fremmed hand. Vi må aldri glemme de som var med, som ofra liv for fridom og fred. Fremleis lever de blant oss i dag, som opplevde okkupasjonens harde slag. Gi en tanke til de som bygde landet på ny, fikk livet i gjenge, i bygd og i by. Budskapen for dagen er klar. Vi må aldri ta for gitt den fridommen vi har. Vi må gå inn i framtida med tanker om fred. Skal framtida bli god, må vi ha fortida med. Vi må gå inn i nye tider med framtidsvon og gi historia videre til neste generasjon. La ungdommen få kunnskap som slår rot om de som bygde opp og de som sto imot. La framtidstru gå føre tvil. La oss aldri glemme 9. april. Og det å ha tru på framtida, med tanker om fred og ha fortida med, er verdier som jeg syns kjennetegner bygda og lokalsamfunnet vårt. Å bry seg og vise omtanke for hverandre, ved det å vise omsorg i hverdagen, har både vi og andre kjent sterkt på dette året. Engasjement, kreativitet, vær løsningsorientert, vær uredd og vise mot, dugnadsinnsats og samhold, og få til det store i det små. Kjennetegner både et rikt næringsliv og frivillig arbeid i bygdene våre. Og hva har vi fått til med dugnadsinnsats? Vågen skole, idrettsanlegg, samfunnshuset, uteareal ved sjøperl og turveier og så videre. Disse verdiene må vi holde i hevd i tida vi lever nå. Pandemien 2020 har preget og påvirket fortsatt livet våre, selv om vi lokalt har hatt mindre utbrudd og restriksjoner enn andre. Livet under og etter en pandemi. Vær oppmerksom, vær til stades, følg opp et tema for Verdensdagen for psykisk helse, 10. oktober. Og så blir markert i Vindafjord og Etne kommuner i høst. Målet med Verdensdagen er å bidra med åpenhet og kunnskap om psykisk helse og hvordan en kan få hjelp. Alle har en psykisk helse. Psykisk uhelse, det vil si når bekymringene over tid går ut over fungeringen i hverdagen. Snakk med noen du har tillit til om det som er vanskelig. En venn, foreldre, helsesykepleier eller fastlege. Dette kan være hjelp i seg selv. Har en slike utfordringer, kan det å sikre søvn og bevege seg og ete skikkelig og ha sosial kontakt, om en digitalt,
Ha meningsfulle aktiviteter og opprettholde hverdagsrutinene kan være viktig. Planlegg positive aktiviteter og gjør noe kjekt hver dag, selv om du ikke orker. Tenk heller på det du får til enn det du ikke får gjort. Og vær mot deg selv, sånn som du vil være mot en venn. Mine tanker går særlig til deg som er og har vært alvorlig syke, eller mistet noen der restriksjonene både har hemmet samvær og nærvær i sorgen etterpå. Jeg er takksom for at vi har et godt helsevesen, både lokalt og nasjonalt, som har faglig kompetanse mot og kan reagere raskt. Det gir trygghet og hemmer og avgrenser smittespredning. Koronakommisjonen løfter frem at redusert sosial kontakt kan forsterke ensomhet og psykisk uhelse, som påvirker livskvalitet og levevaner, særlig hos sårbare barn og unge og personer som bor alene. Og noen barn og unge og studenter kan ha opplevd redusert læring, mens andre kan ha nytte av mer digital undervisning. Jeg sender en takk til ungdommen og de unge voksne som har båret en stor tiltaksbyrde i pandemien med avgrenset aktivitet og isolasjon. Det er naturlig for ungdom å søke ut til nye og gamle venner og skolekamerater på ulike møteplasser. Ikke bare for vennskap og sosial støtte, men også som del av den naturlige frigjøringsprosessen for å finne seg selv og sin egen identitet. En studentundersøking i vår viser at annenhver student sliter psykisk, noe som er en økning fra tidligere år. Dette må vi ta på alvor. Vi må være romslige og ikke dømmende. Selv om min sterke oppfordring til alle sammen er å være lojal og heller finne gode og kreative løsninger innen kohorter og gjeldende smitteverntiltak, mer vi venter på vaksinen. Historier viser at håndvask, isolasjon, karantene og reiseforbud er det som har hatt effekt ved tidligere pandemier. I diktet «Vi står sammen» reflekterer Arne Torget kring pandemien. Vi står sammen i Norge når det gjelder. Vi står sammen om tiltak fra morgen og til kveld. Når Espen Nakstad står frem, har vi lyttet. Vi står sammen, og vi ser det har nytta. Pandemien den rammer oss strengt, ja mest hele nasjonen ble stengt. Nå gjelder det som aldri før, å holde oppe mot og humør. Nå gjelder det å få løsning på plass, for leverandørindustrien, for olje og gass, for treningssenter, restauranter og hotell, for alle andre som har gått på en smell. Nå gjelder det å stå sammen, for den gruppa, det faget, som ligger nede for telling, som tok en for laget. Nå gjelder det at nasjonen er verdig, og retter opp det som ble urettferdig. Nå gjelder det, vi vet at det snur. Vi kan handle lokalt der vi bor. Vi kan bidra med hjelp med ei hand. Vi kan feriere her i vårt eget land. Han kommer den dagen han kommer. Om sammen vi går den vegen i lag, der en klem ikke lenger er et problem. Han kommer den dagen han kommer. Han kommer den dagen han kommer. Og da er det viktig at vi tar med oss det positive vi har lært dette året, som bruk av digitale verktøy, kreativt samvær på tvers av fysiske grenser, håndvask og hygieniske prinsipp, og bruke lærdommen med klokskap. Digitale plattformer passer ikke til alle typer samvær og dialoger. Det kan aldri erstatte en god bamseklem til en venn eller et barnebarn. Det er viktig vi er lojale og engasjerer oss og handler lokalt i bygdene våre, bryr oss om og i vårt nærmiljø. Slik kan vi fortsatt ha levende bygder og et bærekraftig samfunn, kultur og næringsliv. Ring og send en oppmuntrende sms eller inviter med på tur i vår flotte natur til noen du vet er ensom eller alene, kanskje ikke del av noen kohorter. Vis at du bryr deg.
finn en måte som naturlig for deg å ta kontakt. Digitale verktøy smittefrie måter å opprettholde kontakt på. Bruk dagen i dag til å sende en hilsen til en som trenger det. Det kan løfte dagen for den andre. Han kommer den dagen han kommer, da alt blir bra att. Med dette vil jeg ønske alle en flott 17. mai. Hipp, hipp, hipp! Hurra, hurra, hurra!